Ska vi se, vi går på min tasting. Ja, det er bare programmet som der vi skulle finne hvilket ord brukeren har tastet. Og en sånn klu her var denne her prosedyren her. Kiap. Der får vi en event hver gang brukeren slipper en tast. Jeg kunne brukt key down eller key press, men jeg valgte å bruke key up. Da får vi to parametre. Vi får en kode, ASCII-koden, til det tegnet som er trykket. I tillegg så forteller den oss om skifttasten var nede eller oppe. Men vi gir blaffen i store små bokstaver her, så jeg gadd ikke håndtere den. Så lager jeg den teksten, så jeg har fått hit etter hvert, bare så jeg har oversikt over den. Og hvis det siste tegnet som var tastet var en blank, da er poenget at nå har vi skrevet et helt ord, og da skal denne der inntastingsprogrammet foreslå ord som ofte kommer etter det ordet vi har tastet. Så hvis vi har tastet god blank, så skal den foreslå god dag, god morgen, god natt, god jul og alle andre sånne ting ut fra hva som ligger i den etterfølgertabellen. Så vi har en etterfølgertabell med ordet god, og så der ligger dag, morgen, jul og sånn, som følger etter god. Og poenget er, når vi har skrevet god og blank, da er vi ferdig med det ordet, da skal vi foreslå de andre ordene. Og der så vi på sist, det jeg gjør her, finner siste ord, jeg går bare baklengs til jeg finner en blank. Og det er skille mellom det forrige ordet, jeg går ut fra her at ordene kun adskilt av blanke. I den virkelige verden måtte vi nok håndtere et punktum og komma og sånne ting, men det gidder ikke jeg. Jeg forventer at alle ordene er adskilt av blanke. Og så, hvis det ordet har en lengde, kan hende det er to blanke etter hverandre, og da er ordet null lengde, så da dropper jeg det. Men hvis det ordet her, så jeg regner ut lengden på her, hvis den er større enn null, da har jeg et ord på en eller flere bokstaver, da kaller jeg sett etterfølgere, og vi går inn i denne der sett etterfølgerfunksjonen her, det her så vi på sist. Ta inn et foregående ord, det var det ordet for eksempel god. Og så går vi her gjennom listen, og så finner vi ord som ligger etter god. Her setter vi alltid null, det gjør vi her, finner ord som følger etter god. Og så gir vi poeng til de, ut fra hvor mye de er brukt. Så hvis det er fem ord som følger etter god, da er det de fire som har høyest bruk som skal presenteres. Og det gjør jeg her. Hvis det er bare tre ord, så vil de fjerde bli satt til blank, og det fikser jeg her. Yes, og hvis her nede, så hvis forslag 1, hvis brukeren klikker på den, hvis det er, da skal det ordet legges inn bakast i teksten. Enkelt. Hvis jeg klikker på ord 2, så skal ord 2 legges inn bakast i teksten, og så videre. Det her så vi på sist. Det vi ikke så på, det var at vi skal også gi forslag når vi er i et ord. Så vi holder på å skrive, vi har skrevet en G. Da skal alle ord på G vises. Eller det vil si, ikke alle, de fire mest brukte ord på G vises. Hvis vi har skrevet G-O, da skal 1. Alle ord som starter med G-O vises. Og punkt 2 med litt lavere prioritet. O som har O som andre bokstav. Ideen er at det kunne hende at den G-en var feil. Men vi går ut fra at O-en er rett. Så vi skal vise alle O på G, pluss alle O som har O i andre teksten. Men først og fremst, vi skriver G-O.
som starter med G og GO. Selvfølgelig GO-ene skal fortsatt være med, selv om man kun nok har valgt de allerede der. Men GO-ene skal med, og da, hvis de starter på GO, så foreslår vi de. Hvis ikke, så tar vi det ordet som begynner med et eller annet og O. Så det er litt mer krøkkete. Hvis det ordet som han har tastet, siste tekst finner oss, det han holder på å taste nå. Så her, O kan enten være G eller GO i mitt eksempel der. Og det gjør det å lage eksempler, det er det lure når man skal programmere. Lag et eksempel, programmer ut fra eksempelet, og så tester du med andre eksempler, og så oppdager du, oi, her var det et unntak jeg glemte å ta hensyn til. Men da har du allerede program, så det er lettere å fikse på det programmet du har, enn å tenke på nytt igjen. Så det er ofte lettere å tenke eksempler enn å tenke generelt. Da går vi inn i denne set-ordliste-ord. Null stiller poeng. Gå gjennom ordlisten og finn de ordene som ligner på ord. Hvis lengden på det som tastet inn er større enn 1, eller på det som ligger i ordlisten, ordlistens ord, i så fall gå gjennom fra J lik 1 til L, og L er lengden av det ordet vi nå har tastet, G eller GO, altså 1 eller 2, og så gir jeg poeng for hvert treff jeg har. Så hver bokstav som er lik, gir et poeng. Og så er poenget at jeg også ønsker å ta med frekvensen, så den ganger jeg med. Så ord som er hyppige vil komme før for høyere poeng enn ord som er mindre hyppige. Og så tar jeg noe smart da. L minus J ganger 10. Jo, det er at hvis G-en er like, så får jeg mer poeng enn om O-en er like. Hvis det første er like. Det beste måten å gjøre det på, det er å kjøre et eksempel. Så vi er her, trykker F9, og så går jeg ut av denne, og inn her. Ja, nå må jeg trykke clear, greit, og så skriver jeg G i mitt eksempel. Ordet vårt er G. L er lik 1 selvfølgelig, lengden på ordet G. Så går jeg gjennom her og nullstiller den poenglisten jeg har i ordlisten min 96 ord og gir null poeng til alle. Det gidder ikke vi å se på, så vi hopper ned hit. Så går jeg gjennom alle 96 ordene for hvert ord. Det første ordet i ordlisten er god. Det er helt tilfeldig at det er det første ordet i ordlisten. Er det større enn L? Der skal det stå en L. Det er litt dumt å bruke en variabel som L. Jeg burde kunne kalle det sånn. Nei, jeg gidder ikke. Men det er en L og ikke en 1 da. Det var jo veldig hyggelig da. Bare for jeg gjorde det da. Jeg er litt sånn skeptisk til denne 2010-varianten, for det her 2003 er veldig stabil, og jeg synes ikke denne her er så veldig stabil, men det kan være at det kjører på en virtuell maskin. Men da kan vi fikse den feil, eller ikke feil, det var bare sånn hvis det er forskjell på. Men da skal det stå en break der nede, fortsatt, nei. Vi gjør det selvfølgelig ikke når jeg har vært ute. Ok, vi skriver en G på nytt igjen og håper at alt går bra. Vi går ned hit. Hvis lengden på det ordet i ordlisten er større enn lik L, og L er lik 1. For hvis jeg har skrevet et ord på 3 bokstaver, og det ordet i ordlisten er på 2, da kan det ordet umulig stemme med det jeg har skrevet. For vi går ut fra at brukeren kan taste feil bokstav, men at han taster riktig antall bokstaver. Så en forutsetning her for at det ordet i ordlisten skal være aktuelt, det er at det er i vårt tilfelle på større enn ett tegn. Det er greit, men la oss si at jeg har skrevet GO, og la oss si at ordet i ordlisten er I, som ligger i, så vil ikke I bli prøvet, for I kan umulig være en erstatning for GO. For det
det må nå, vi vet at han lenge. Ok, så sier vi at poeng er lik 0. Og så går vi fra j lik 1 til l, og her 1 til 1 i vårt tilfelle, så det er enkelt. Og så sier vi her, nå var det ordet tilfeldigvis god, og første tegn her, fra j, 1 til 1, med lengde 1, det er likt. Og da sier vi poeng, det var 0 fra før, l minus j, nå er begge 1, så det blir 0 der, men vi legger til 1 og ganger med frekvensen. Og frekvensen er 6 på god, så god får høy poeng i forhold til g. Så går vi opp neste ord i ordlisten. Det er morgen, og her får vi selvfølgelig ingen poeng, for det er ikke noe likhet. Neste ord er alle, heller ingen treff. Jul, ingen treff selvfølgelig på g. Sammen, ingen treff. Håper vi finner et nytt ord på g her. Det har vært ikke... Ja, men vi kan sette en... Der fant vi et ord til, og ordet er gjør. Og gjør har en frekvens på 1. Og når vi har gjort den poengen, så har vi fått 1 poeng på gjør. Hvis vi ser på hva vi har fått nå. Gardermoen god, Gardermoen godt. Her er Gardermoen med punktum bak eller et eller annet sånt, som jeg har fått med. Gjør fikk ikke nok poeng til å komme på listen. Ok, jeg skriver god. Ordet mitt er god. Altså det blir store bokstaver fordi jeg ikke har håndtert den skiften. Når skift er 0, så må jeg egentlig omgjøre til små bokstaver, men det gidder ikke jeg. Vi nullstiller på nytt igjen, kommer ned hit. Og nå plutselig får vi, det første ordet er god, og lengden på god er 3, og lengden på det jeg har skrevet er L. Ok, nå skal vi se hva som skjer. For j lik 1 til 2. 1 er første bokstaven. Midd fra 1 til 1. Ord fra 1 til 1. Er de like? Ord er G, ja. Da får vi poeng. Og her får vi masse poeng, 66 poeng, fordi at L er 2, og J er 1. 1 minus 1 ganger 10, vi får 10 her, pluss 1 er 11 ganger frekvensen på 6. Så vi får 66 poeng der. Hvorfor får vi det? Jo, for første bokstav er lik. Men vi går opp igjen en gang til. Og nå ser vi på andre bokstaven. Andre bokstaven er god, og andre bokstaven her er like. Altså får vi enda mer poeng. Vi får nå til sammen 72 poeng. Vi får altså 6 poeng til. Det er for frekvensen. Det er 1 ganger frekvensen for de to likene. Og da har vi regnet ut den, og så fortsetter vi. Og nå trykker jeg bare F5, og så ser vi på hva vi har fått. Da ser vi god er første valget her. Gardermoen kan være et riktig, da vi har tastet feil andre bokstav. Godt burde komme foran Gardermoen. Så her har jeg gjort åpenbart en feil et eller annet sted. Sannsynligvis er frekvensen på Gardermoen i mine eksempler litt for høy. Så han overdøver frekvensen på den her. Begge de får mye poeng. For at de har først samme bokstav lik, men selvfølgelig denne her godt burde komme opp lenge før Gardermoen. Men det kan vi nok fikse på. Skal vi se. L minus J minus 1 ganger 10. Da får vi 10 poeng hvis de liker. Tror det skulle hjelpe, jeg. Nå bare håper jeg på det beste, uten å helt forstå hva jeg gjør. Hvorfor ikke han klirer nå, da? Ja. G. Nei, det var enda verre.
vi tenker oss litt om. Åpenbart tar ikke helt kontroll med hva som skjer. Skal vi se. Altså, vi går fra 1 til 2. Og da er L lik 2 minus J som er 1. Nei, pluss 1 skal selvfølgelig være. Ja, dumme meg. Da vet du. Det forsøker å gi mer poeng til hvis bokstavene er like. For det som skjer at Gardermoen har så høy frekvens at den frekvensen overdøver. Man får så mye poeng på den første. Nå kan vi se om det går bedre. Nei. Nei. Skal vi se. Nei, jeg ser at det holder ikke det der. Det begynner jeg å forstå nå da. Så jeg sitter av og til sånn, i stedet for å sette meg ned og tenke meg nøye om. Altså problemet her er at Gardermoen har høy frekvens. Den får veldig mye poeng for at de to første bokstavene er like. Men så kommer vi ned til neste bokstav, det er A på Gardermoen, og O i det ordet. Ok, så O er god, så burde det komme mye høyere opp. Det får for lite poeng på den andre bokstaven til å overdøve den høye frekvensen til Gardermoen. Kanskje hvis vi setter den i stedet for ganger med frekvensen, legger vi til frekvensen, men vi må likevel gi masse ekstra poeng når L er 2 og J er første gang J lik 1. Jeg må gi ekstra poeng for treffene. Hva en pokker skal gjøre det da? L minus J. Ganger 100. Fordi at når J er 1, så får vi 2 minus 1. Da får vi 100 poeng. Så både Gardermoen og God får veldig mye poeng. Men andre gangen. Nei, jeg har lyst til å forsøke med pluss 1. Sånn at vi får masse poeng for andre gangen også. Jeg forsøker den, jeg. Det her, sånne ting som det her tar lang tid å finne ut av. Det beste er selvfølgelig å sette seg ned og tenke. Ja, nå fikk vi det. Det jeg har gjort nå, er at dessverre i mitt system, så det er jo ikke helt fornuftige frekvenser her, men Gardermoen har en eller annen grunn. Jeg har sikkert brukt mye eksempler på det. Jeg hadde noen sånne flygreier, så de har fått mye poeng for høy frekvens. Men nå gir jeg masse poeng hvis første bokstaven er lik. 100 poeng ekstra. Og så gir jeg også ganske mye poeng hvis andre bokstaven er lik. Så selv om godt har dårlig frekvens i forhold til Gardermoen, så det at de to første bokstavene er like, det overdøver den A-en der. Hva er det jeg måtte gjøre nå? Så da får vi en fornuftig rekkefølge. For når du har skrevet god, så er det mer sannsynlig at du mener god eller godt enn at du mener Gardermoen. For her har du trykt en feil. Men det kunne hende at det er det du har lyst til å skrive, bare at du har trykt feil tast. Det er ikke sånn at jo mer du bruker det, jo... Det blir bedre etter hvert, ja, ja. Så hvis du bruker det lenge og bruker godt ofte, så vil du godt få en mer realistisk frekvens i forhold til Gardermoen, så det ville ikke vært noe problem. Så problemet var nok at jeg har litt skjevt materiale her. Det her er, det å legge inn etterfølge nå, det er en grei sak. Dette her er litt mer avansert. Ikke vær bekymret, ikke klar å programmere det her. Det er nok på kanten av det vi skal gjøre. Men hvis dere vil undersøke det, så kjør det debuggingsmodus er som sagt veldig, veldig lurt. Når du kjører debuggingsmodus, så tenker du på én programsetning om gangen. Du trenger ikke tenke på mer. Så er det det med å holde tunga beint i munnen. I går brukte jeg 3 kvarter. På følgende programsetning. Insert. Into tabell values A, B, C values
Og så har de verdiene her borte. Så fikk jeg en feilmelding fra IssueBasic. Missing semikolon at end of SQL statement. De feilmeldingene er så dårlige at de heller burde skrive error in SQL statement. For du blir litt fokusert på det som står der. Det de brukte jeg 3 kvarter på. Før jeg da tok og sammenlignet den inserten. Jeg begynte å tenke kanskje noe feil med etter oppsett eller et eller annet. Så jeg sjekket oppsett, jeg skrev det om igjen. Jeg laget et mye mindre eksempel og fikk fortsatt feilen. Men så klarte jeg å lage et eksempel uten feilen. Så begynte jeg å se hva er forskjellen. Jo, jeg har skrevet values der. Det skal ikke stå value, sant? Nei. Det brukte jeg 3 kvarter på. Så hvis dere bruker lang tid på ting, så til og med jeg som skriver de her setningene så ofte, så av og til gjør du feil. Det som lønner seg når du står fast, det er ofte å gjøre noe annet, gå tilbake igjen. Hva er det jeg gjorde på en måte her? Jeg gikk tilbake, så, åja faen, det så med en gang at det var en sånn value som ikke skulle være der. Og så er det forvirrende de feilmeningene, for du får altså en feilmening som har ingenting med den feil du har gjort. Så det hadde vært mye bedre hvis de hadde erstattet alle de feilmeldingene med error in SQL statement. For da du, men når de begynner å snakke om missing semikolon, så lurer på, skulle det være semikolon her? Så tenker på, er det noe med setningen som gjør at den mangler semikolon? Og så den drar deg i feil retning. Ja, det er sikkert det han trodde. At det gjør du rett i. At jeg trodde de lagde 2 setninger og skulle ha semikolon mellom dem. Så poenget er, gi spesifikke feilmeldinger. Eller så, hvis du ikke klarer å gi en helt klar feilmelding, så spørs om helt tatt skal. Altså, du må jo bare skrive error da. For det her er litt forvirrende. Det vi skal gjøre nå, er at vi skal gå til det vi egentlig skal gjøre i dag. Ja, et spørsmål. Ja? Hvis det blir der, i de private sub-greiene, og så liksom deklarerer et eller annet i en parentes, like etter, er det på det her inntastningsprogrammet, eller? Ja, for eksempel, ja. Du gjør det stadig. Der står det private functions, siste tekst, og står det byval text as string. Er det en annen måte å deklarere på, eller er det... Den der? Ja, i parentesen etterpå. Ja, nei, det her er... Vi tar det hele. Private. Ja. Vi tar det fra starten av, vi får med alt. Det betyr at denne funksjonen kun skal være synlig i denne modulen. Nå er det ikke noe problem for oss, for vi har bare denne modulen. Hvis du skrev public i stedet for, så kunne du nå denne funksjonen fra andre moduler. Men så private sier vi, den er lokal. Skal kun brukes lokalt. Når jeg lager store system for industrien, så har jeg masse public. Men stort sett så har ikke det plutselig inne i en sånn modul. Jeg samler det i en egen sånn global modul, for da vet jeg at det er sånne public ting. Ok, det er en function. Det betyr at det er akkurat som en sub, bortsett fra en liten ting, denne skal returnere en verdi. Og den verdien skal returnere, det er en string. Funksjonen heter siste tekst, så hvis jeg bruker siste tekst nedi her, så forhåpentligvis så har jeg brukt det som en funksjon. Der sier jeg O er lik siste tekst av tekst. Hva betyr det? Jo, den finner det som er skrevet til nå. G-O, hvis brukeren har skrevet G-O, ellers G, hvis han bare har skrevet G. Ok, vi går tilbake til den og ser på den, og så det du egentlig spurte om. Dette her er at en sånn funksjon, eller sub, kan ta en inngående verdi. Og det er det som gjør de så fleksible. For her har vi noen kode som gjør et eller annet. Og det kan ikke endre på, det står fast. Men noen ganger er det inngående ordet G, hvis du bare har skrevet G. Og andre ganger eksempelet vårt er det G-O. Og tredje gang kan det være god. Sånn. Så det er den inngående ordet. Byval, og det jeg har gjort, jeg har lurt noe komplekst inn i disse eksemplene mine, uten å fortelle at det er komplekst. Byval, det betyr at denne verdien her skal være lokal i funksjonen. Hvis du endrer den her, får det ingen betydning for resten av programmet. Jeg kan skrive tekstet lik god jul og godt nyttår, får ingen betydning for resten av programmet, for den er lokal.
Så det er egentlig det samme som å opprette en dim tekst av string her. Men det vi oppretter her, i-en, den får verdi 0. O får verdien blank. Men den variabelen der, for den verdien er overført i parentesen der nede. Den g-en eller g-o-en er overført der. Det går, og det er en string-variabel. Så bare tenk på at tekst er nå tilgjengelig inne her. Den kan brukes som hvilken som helst variabel, men den fikk den verdien som vi overførte. Så hvis vi går inn i sånn debuggingsmodus igjen, så ser vi akkurat hvordan det her fungerer. F9. Nei, kanskje vi skal taste der først. Her overfører vi en G. Neste setning, hvis vi kjører debugging, kommer vi inn hit. Teksten er G. Jeg måtte gå inn for å se hva teksten var. Så tekst er noen lokal variabel som har fått verdien G. Og det er en string-variabel og kan brukes akkurat som andre string-variabler. Så jeg sier for i er lik lengden på tekst. Tekst er G. Lengden på tekst er 1. Fra 1 til 1, step minus 1, da går han gjennom en gang. Er det like en blank? Nei. Da må den, sånn som her, teksten må stå i parentes for at den skal vise til. Nei, akkurat her, for det her spør jeg om lengden på teksten, derfor står den i parentes. Okay. Så jeg bruker, og hva er len? Len er også en funksjon, men den er deklarert i Visual Basic, så jeg slipper å deklarere den. Men det er en funksjon som reklarerer lengden på den variabelen som går inngående. Hvis jeg skal lese om den tekstvariabelen, eller den typen variabler som det er, hva er det jeg søker på i hjelpfila eller flinknet for å lese? Hva tenker du på? Det skulle du nettopp forklart det, hvis jeg vil lese mer om det selv. Gå på parametre. Parametre kaller vi det. Ja. Det finnes, når vi er først inne på det, du kan ha mange parametre inntil en funksjon. De kan være forskjellige typer. Og de kan være byval, men de kan også være by ref. Og hva er forskjellen? By ref, hvis du endrer på en sånn ref-variabel inne i funksjonen, så får det betydning utenifra. Men derfor kan ikke du oppgi, du kan ikke skrive for eksempel her, oppgi en tekst her, når du kaller den funksjonen. Jeg kan ikke skrive siste tekst x, y, z. Hvis det var en by ref. Hvorfor det? Jo, for x, y, z kan ikke få verdi. Det er en verdi. Da måtte jeg kalt denne her for tekst eller et eller annet sånt. En variabel nå. Men vi skal ta det by ref senere. Det er ikke så ofte vi bruker sånne by ref. Men by val, da er du helt sikker på at det er en lokal variabel tekst som kan brukes inni her, derfra til dit, som andre lokale variabler. Eneste forskjell er at den har fått en verdi, det var den vi oppga i parentesen da vi kalte funksjonen. Og det jeg gjør her, er at det går bare baklengs til jeg finner en blank, og så sier det ordet du har skrevet, det er alt fra nå av, og tilbake den siste blanke, altså G i det første tilfellet. Og så er det G-O. Men som sagt, jeg har altså lurt dere, for jeg har innført noe som er veldig komplekst, uten å fortelle at det var komplekst. Da skal vi drive noe tekstanalyse. Jeg endret litt på denne fra i går. Så var det en mail i går, så begynte du å lure på om jeg hadde kommet i feil fag. Ja. Her er litteratur. Da Knut Hamsun lanserte Sult, så det var en del av boken. Det var publisert anonymt. Og så begynte det med spekulasjoner om hvem som stod bak dette merkverdige produktet. Verdens Gang så skrev redaktøren at dette fortjener oppmerksomhet som vitnesbyrd om et ganske usedvanlig talent. Det er jo imponerende å se det. Det var et ganske usedvanlig talent som ingen visste om. Og han mente at det kanskje var Arne Garborg. Og så kunne Dagbladet avsløre at det var Knut Hamsun. Det vi skal gjøre nå, er at vi skal sammenligne tegnbruken i en bok av Garborg. Jeg tok 2/3 bondefortellinger, bondestudenter.
med sult og markens grøde. Det ser poenget mot. Hvis vi finner store avvik mellom bondestudenter og sult, og mindre avvik mellom sult og markens grøde, så kan vi kanskje konkludere med at dette er en forfatter, og det andre en annen forfatter. Det vi skal se på er da bruk av tegn. Det er ikke det, altså en sånn tekstanalyse vil mye mer gå på bruk av ord. Men la oss se på bruk av tegn, og skal vi se på setningslengde og ordlengde. Det er de tingene vi enkelt kan få til, sant? Og det er klart at hvis vi hadde vært et litteraturstudie nå, så ville vi hatt et ferdig dataprogram, og så ville vi studert ordbruk. Men vi har ikke et ferdig dataprogram, vi skal lage det dataprogrammet. Vi vil finne ulikheter, men spørsmålet er ulikhetene avspeiler forfatterne eller bøkene. Så er det store ulikheter mellom sult og markens grøde i begge Hamsun, så må vi si at dette gjenspeiler bøkene mer enn forfatteren. Men klarer vi å si at denne bondestudenten har en profil, og de to andre en annen profil, så kan vi kanskje konkludere med at det var Garborg, ikke Garborg, som skrev sult. Så vi har tre. Den der fant jeg på nett. Kapittel for kapittel, det var ikke gaddet av hele, for det er samme kapitler. Den finnes på gutenberg.org. Det er litt vittig, altså for å finne en bok av en norsk forfatter, så må du dra til en utenlandsk site for å finne den på norsk. Nasjonalbiblioteket har noe som heter bokhylla.no, og Nasjonalbiblioteket, de har verdens dårligste brukersnitt. Det er ingenting der som fungerer. Og det har jeg sagt høyt på store konferanser, og det er ingen som har protestert. Folk er enige, de nikker når jeg sier det. Det er komplett håpløst å bruke. For eksempel, hvis en bok har to forfattere, da har Nasjonalbiblioteket ett felt for forfatter, og så andre blir da medvirkende. Men du er faen ta meg ikke medvirkende til en bok hvis du har skrevet boken. Du er medvirkende hvis du utga den, eller hadde språkvask, eller hadde ansvar for layouten og sånne ting. Da er du medvirkende. Men forfatter er et begrep. Men sannsynligvis har de som laget IT for Nasjonalbiblioteket ikke klart å ha plass til to forfattere i et felt. Så de burde tatt det kurset her, så skulle de lært mer. Men det er altså et helt komplett håpløst brukergrensesnitt. Så vi fant de her, vi og gutenberg.org, så fant vi de. Og vi skal telle opp antallet hver bokstav, A til Å. Punktum, komma, kolon og semikolon. Jeg sa space i går, men det tok jeg vekk, fordi at i sånne tekstfiler kan det være masse ekstra spacer som ikke har noen betydning. Som ingen av forfatterne har skrevet, som bare er der på grunn av formatet. Vi skal omgjøre til prosenter så vi kan sammenligne prosentene, ignorere alle andre tegn og forskjell mellom store og små bokstaver, og skal vi se på gjennomsnittlig setnings- og ordlengde, det skal vi også få til. Resultatet er foreslå en tabell med fire kolonner. Første kolonne er tegn, og så er det 3% på hver av de tre bøkene. Og så kan vi lure inn setningslengde og ordlengde i samme tabell. I stedet for tegn skriver vi bare SL eller OL for å forklare hva vi egentlig mener med de. Der er ASCII-tabellen. Så hvis vi lager fra 1 til, vi må ikke sikre på hvor mye det her blir når vi skal ta, vi skal blank, nei vi skal ikke ha blank. Det har jeg glemt å rette. Vi skal ha, hva var det jeg sa, A til Å, punktum, komma, kolon, semikolon, hva er noe mer jeg sa? Komma, kolon, semikolon, yes. Og hvor mange blir det? Det er 29 bokstavene A til Å. 30, 31, 32, 33. Yes. Ja. Så ideen min er at jeg leser et tegn fra filen. Og så omgjør til en indeks. Så jeg gjør det enkelt. Hvis det er punktum, så blir det indeks 1. Hvis det kommer, så blir det indeks 2. Hvis det er kolon, så blir det indeks 3. Hvis det er semikolon, så indeks 4. Hvis det er A, så blir det en 5, og B 6. Men da kan jeg regne ut i forhold til tabellen her. Enkelt. Vi lager en enkel formel. Så må vi håndtere R, Ø og særskilt, fordi har egne plasseringer i ASCII-tabellen. Den går bare til Z, så det blir spesialtegn. Men det skal vi fikse. No problem. Og så har vi et tips til. Det er
Disse her dataene ligger i en tekstfil. Da må vi lære noe vi ikke gjort før, å lese fra tekstfil. Da gjør vi sånn. Vi tar, deklarerer f-nummer s-integer. Det kan vi kalle hva som helst, men la oss kalle det f-nummer. Filnummer, linje som string. Og så sier vi f-nummer free file. Free file er en funksjon. Hvorfor er det det? Jo, for den returnerer en verdi. Dette er et internt filnummer på maskinen. Vi trenger ikke forstå hva som egentlig skjer. Vi bare sier f-nummer lik free file, og da har vi et filnummer. Så det gir oss et ledig filnummer som lages i den f-nummer-variabelen vår. Så åpner vi filnavn for input sf-nummer. Du må ha det her sigartegnet her. Filnavn da inneholder hele greien, hele prosessen her. Og så tar vi do by not end of file filnummer. Her kan dere bare gjenta syntaksen. Det er litt annerledes enn vi er vant til før når vi leser tabeller, men her leser vi tekstfiler. Line input fra f-nummer linje. Neste linje legges i stringen linje. Neste linje fra fil. Det er andre måter å lese inn på, men nå leser vi inn en hel linje, inntil en string. Om igjen, sånn. Ikke noe move next her, for den vil automatisk lese en linje, og så flytte til neste linje. Så det, sånn skal vi lese fra fil. Yes! Da kan vi gi oss på den. Og så må vi starte opp Access, men før vi starter opp Access skal vi kanskje tenke litt. Vi skal lese en tekstfil. Vi skal telle opp hvert tegn. Og vi har, hva var det jeg sa, 32 eller 33 tegn. Når vi har så mye som 33 tegn, så skal vi tenke med en gang array. Så har vi tre bøker. Da er forslag. Private. Hva skal vi kalle det? Tegn. 1, 2, 3. 1, 2, 33. S long. Hvorfor 1 til 3? Jo, for vi har tre bøker. Så en kan være bondestudenter, to sult, tre markedsgrøde. Hvorfor har vi 1 til 33? Jo, for vi har 33 forskjellige tegn. Vi ser vi får et lite problem. Vi må definere bok som et tall 1 til 3. Og vi må definere tegn som et tall 1 til 33. Så vi må omgjøre tegn til en indeks. Ok, det her skal vi se på er veldig enkelt. Hva gjør vi her? Jo, da sier vi at vi gjør det banalt. Vi sier at hvis det indeste tegnet er t, sant? T er tegnet vårt. Er lik punktum, den indeks lik 1, else if tegn lik komma, den i lik 2. Og så gjør vi det samme for utropstegn og kolon, else. Da har vi et vanlig tegn. Men det kan hende vi har noe sånn suspekt noe, sant, som vi ikke håndterer. Så sier vi her, else if tegn er større eller lik en a, og
tegn er mindre enn lik en set. I så fall så går vi inn her. Her må vi også håndtere, altså vi punktum, komma, kolon, semikolon. For de er spesielle. Og så har vi et problem med store bokstaver, men da sier vi at tegn er lik lowercase tegn. Hvis det var en bokstav, stor A, så ville det bli 19. Så har vi håndtert dette her, vi ser bare på små bokstaver. Men hva skal vi gjøre hvis vi har en bokstav? Jo, vi kan selvfølgelig si, hvis det er en A, så skal det være et eller annet. Hvis det er en B, skal det være et eller annet. Hvis det er en C, skal det være et eller annet. Det må vi gjøre det 69 ganger, det gidder ikke vi. Så da sier vi indeks er lik ASCII til tegnet. Så hvis det var A, så ville det være 65, sier ASCII-tabellen vår. Men vi trenger ikke vite det. Minus ASCII til en A. Pluss, og så hvis vi bruker 1 for den, 2 for den, 3, altså indeks 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pluss 8. Hva skal jeg sjekke om det er rett? Jo, hvis det er en liten a da, da er ASCII til a'en minus ASCII til a'en, det blir 0. Pluss 8, ok, den lille a'en blir 8. Hva blir b'en? Men ASCII til b'en, den er 1 større enn ASCII til a'en, så det regnestykket gir oss en ett-tall. Pluss 8, det blir 9. Og z'en, avstanden mellom denne bokstav 26, minus den, da får vi 26 eller 25? 25. Pluss 8, 33. Og så regner vi om til prosenter. Vel, vi må huske å regne opp antall tegn totalt i hver bok. Og vi har 3 bøker, så da kan vi si private antall tegn 1-3 s en lang. Det er lurt å bruke, for vi kan ha store tall her. Så har vi 3 antall tegn i hver av de 3 bøkene vi leser. For hvorfor trenger vi det? Jo, vi skal regne prosenter. Så etter å regne ut hvor mange A er det, og B og C og punktet må komme, så dividerer vi om antall tegn og ganger med 100, så har vi prosent. Dette skal vi nå programmere fra scratch. Inntil brukergrensesnitt, det er bare en knapp. Så da må vi starte denne aksessen. Kursinfo. Yes, da har vi en blank database. Create. Hvorfor hvis jeg forvirrer denne her? Hvorfor har jeg ikke en blank database nå? Det var fint. Tror de har laget den, jeg. Så får jeg denne idiotiske her. Da kan jeg gå i table design. Takk for hjelpen, da fikk vi den. Her skal vi har resultatene. Og det består av et tegn. For eksempel A, B, C. Og det er en tekst. Vi skal ha en antall som er en number. Vi skal ha en prosent som er et number.
og det er en double. Og så kan jeg si to decimaler her. Jeg tror jeg får med et fikst, men jeg er ikke sikkert jeg klarer det. Og hva mer skal vi ha? Nei, det her er feil. Antall sultprosent Markens grøde MG antall. Ja, vent litt, vi kan gjøre det her smartere. Vi kan gjøre sånn, sånn, Ctrl C. Vi skal jo per bok. Vi har tre bøker. Og så heter den boken, første boken heter Sult. Denne her heter Markens grøde. Og vi har en prosent for den nå. Og så den siste heter Bondestudenter, så vi forkorter BS, for ikke gidder å skrive det ut. BS. Yes! Da har vi resultattabellen vår. Resultat. Så skal vi lage en form. Og i den formen vår skal vi ha en knapp. Og den knappen skal det stå analyser på. Hvis jeg skriver feil, analyser. Ta litt til før vi tar pause. Og vi kan kalle den for kom. Lyse, og så skal vi ha en event. Der. Og så kan vi i hvert fall gjøre litt. Vi kan deklarere disse variablene våre. Private. Tegn. 1-33. S. Long. Private. Antall tegn totalt. 1-3. S. Long. Da har jeg, og så skal vi kanskje ha setningslengde. Det er grei, for jeg vet hvor mange punkter vi har. Så da tar jeg antall tegn totalt og dividerer på antall punkter, så får jeg gjennomsnittlig setningslengde. Kanskje skal, det kan jeg bestemme, skal jeg se på delsetninger, så kan jeg dividere også på antall komma og utropstegn, eller kolon og utropstegn og hele greien. Nå har ikke alle de med, vi gidder ikke det, men jeg kan summere kolon og semikolon også, og komma, og så sier jeg at en setning med komma, det er egentlig to setninger, sånn som jeg ser da. Utropstegn, begrenselse. Ja, utropstegn hadde vært greit å ha med, så vi får kanskje legge det med inn i denne, da må vi ha 34 her da. Så kan vi initialisere. Ingen parametre, bortsett fra det burde private i stedet for private. Og hva skal vi gjøre her? Jo, vi skal sette inn tegn. Og da sier vi at tegn 1 er lik punktum. Tegn 2 er lik komma. Tegn. Så da gjør jeg det på en litt annen måte enn jeg har tenkt der. Jeg legger inn tegn, og skal vi se om kanskje det her er litt mer at jeg har tenkt litt lurer enn jeg gjorde der da. Punktum komma, semikolon. Tegn 4 er lik kolon. Så vil du ha med utropstegn, og det tror jeg kan være lurt for å få denne setningsdelen, er lik utropstegn, ja, litt mye her. Da har vi tatt de viktigste tegnene, ikke? Vi kan ta med bindestegn også, kanskje. Tegn 6 er lik bindestrek, hvis det er en sånn bindestrek de har. Tegn 7 er lik æ. Tegn 8, vi skal ta det her ferdig før vi tar pause. Æ, Ø. Tegn 9
er lik å. Og så kan vi selvfølgelig få sette sånn, for resten av de 26 bokstavene ikke er med, men da sier vi for i lik 1. Jeg tror det her går, jeg. A, to, Z. Nei. Nei. Det er unødvendig. For i lik 1, 2, 26. Tegn i pluss 9. Det jeg måtte gjøre på er lik CHR, ASCII-koden til A, tenker jeg mens jeg programmerer, pluss i minus 1. Er det rett? Og da tenker jeg, ok, hvis i er lik 1, da er det tegn 10 vi snakker om her, og det stemmer, for vi har fylt opp de første 9, det er 10 vi skal følge opp. Da vil vi legge inn en A. Da tar vi i som er 1 minus 1 er 0. Da legger vi inn bokstaven til ASCII til A. Så ASCII til A er kode 65, bokstaven for 65 er A. Det er litt tungt første gangen, men neste gangen så går det bra. Så jeg tror det her skal gå bra, vi må bare dimme den i-en vår. Vet du hva jeg gjør? Ja, jeg gjorde det et annet, så jeg tenkte litt smartere. Nå legger vi inn tegnet, så vi er ferdig med det, i stedet for den if-setningen. Og så når du kommer med masse ekstra tegn, så er det enklere å gjøre det sånn, i stedet for å si if, komma, if, utropstegn og sånne ting. Nå er private tegn 1-34, er den import nå, eller er det nok med 34? Den er ikke nok. Da får vi, hva blir det nå? 35? 9 pluss 26, 35, yes. Ok, så det første vi gjør, så hadde vi tre bøker, hadde ikke vi det? Vent litt. Der legger vi inn tegnene. Da må den være en string. Yes. Og så sier vi private antall 1, 2, 3 1, 2, 35 S long. Yes. Her legger vi inn tegnene. Og så må vi bare passe på å nullstille de verdiene. Og her legger vi inn antallet. Så da sier vi for i lik 1 til 3. For j lik 1 til 35. Nå kommer vi til å skrive 35 veldig mange ganger. Så da tar jeg heller private const max tegn s integer lik 35. Og så endrer jeg over alt. Tilfellet vi skulle finne på å ta et tegn til, da hadde vi da noe endret her. Yes. Og da skal vi sette denne der antall av i, j, lik 0. Next j, next i. Og s, sånn. Hva vi gjør her da? Jo, jeg har lagt antall tegn som vi har funnet, i stedet for å ha det her, så tegn er bare forteller hva slags bokstav vi har i hver indeks. Så hvis a er nummer 10, så forteller den at antall nummer 10 her, det er for a. Og så er det tre bøker, fordi hver de tre bøkene mine. Og så her, for i-verdien 1, og for den ene verdien for i-en, så får j 1 til 35, setter jeg den antall av 1 og 1, 2, 3 opp til 35, lik 0. Så nå setter jeg alt til 0 før jeg starter.
Og da har jeg laget en flott prosedyr initialisere, og det første jeg gjør her, det er å si call initialisere. Da blir den kalt, og så initialiserer alt. Fortsatt har ikke vi lest en eneste linje fra en eneste fil. Det gjør vi etter pause. 5:30 skal vi klare å programmere det på de siste 35 minuttene. Så det som mangler er... Så, nå har jeg svart på noe, så har jeg litt sulten, tenker jeg. Jeg er sulten på det.